Frost fra Lego Disney Princess. Anna har handlet te til Elsa som er forkjølet. Og gulrøtter til Svein. La oss dra tilbake til slottet. Skynd deg å ordne alt i Annas overraskelsesfest. Det må være perfekt. Og så er det tid for Annas gave. En fest og en ny kjole. Du er verdens beste søster. Du kan bygge en verden av frostfylte eventyr med Lego Disney Princess. Hvert sett selges for seg.